I denne videoen så skal vi se på hvordan du kan sortere og filtrere data. I de foregående videoene så har vi jo sett både på hvordan du kan gjøre utregninger og hvordan du kan visualisere data ved hjelp av diagrammer. Når vi skal jobbe med data for å sortere og filtrere, så er det noe som vi ofte gjør som en administrativ oppgave som lærer. Her har jeg da et regneark med en oversikt over tre klasser. Det er A-klassen, B-klassen og C-klassen. Og her er de med etternavn, fornavn, kjønn, klasse, mestringsgruppe. Og her ser jeg at jeg klarer ikke å se helt hva som står. Teksten blir brutt. Så kan jeg gjøre forskjellen litt, den kolonnen litt større, så at jeg ser hva det er der. Og det er mestringsgruppe MA, som jeg antar er matematikk. Og gjør den neste mestringsgruppen også litt større, som er NO. For norsk. Og så står det kilometer. Og den klassen, de klassene her har da en oversikt over hvor mange kilometer de har gått i løpet av en viss tid. Så skal jeg da sortere disse dataene her. Og det er ganske mye. Det er mange klasser og mange elever. Da kan jeg stå i den cellen som er øverste venstre for dette området. Klikker på den. Og så på menylinjene så velger jeg data. Her kan jeg trykke på sorter. Og da markerer han alt det området som han ser henger sammen. Og så foreslår han å gjøre en sortering på det. Og vi ser også at den øverste raden ikke er markert på samme måten som det som er etterpå. Og det ser vi i det sorteringsvinduet som dukker opp, at jeg krysser av for mine data har overskrifter. Det betyr at han baserer seg på det som står i den første raden når han skal gjøre en sortering. Og da kan vi si at jeg ønsker å sortere her etter navn, og så kan jeg trykke OK. Og da ser vi jo at de er sortert alfabetisk nedover. Jeg kan trykke på sorter en gang til. Vi ser det samme en gang til. Men denne gangen ønsker jeg å sortere etter fornavn. Og så OK. Da ser jeg at de er sortert etter fornavn. Og jeg ser at han bryr seg ikke om hvilken klasse du er i. Han bryr seg bare om hva er fornavnet ditt. Jeg står fortsatt i den øverste venstre cellen for denne. Denne gangen skal jeg gjøre en litt mer avansert sortering. Denne gangen trykker jeg sorter, og så i stedet for fornavn, så tar jeg klasse, og da vil de bli sortert i A-klassen, B-klassen og C-klassen. Og når jeg trykker OK nå, så ser jeg at de er sortert i A-klassen. Alle disse her går i A-klassen. Alle disse går i B-klassen. Og her nederst er alle i C-klassen. Men det jeg ønsker å gjøre er en avansert sortering. Altså der jeg har A-klassen øverst, så B-klassen, så C-klassen. Men så vil jeg samtidig at de skal være sortert alfabetisk etternavn. Så nå ser vi at her er det ikke sortert riktig alfabetisk etternavn i A-klassen. Så det står jeg først øverst til venstre. Trykker jeg sorter. Og denne gangen så trykker jeg på den knappen som heter legg til nivå. Det betyr at først så sorterer han etter klasse. Når han har sortert alle klassene, så går han inn og så sorterer han etter. Og her velger jeg å sortere etter navn. Så trykker jeg OK. Da ser jeg at A-klassen, som er øverst, denne gangen er sortert alfabetisk etter navn. Og så går jeg inn på B-klassen. Ser jeg at alle B-klassene er samlet, og også de er sortert alfabetisk etter navn. Sånn sortering er veldig nyttig. Og når du har lagt inn alle elever eller mye data inn sånn, så er det lett å sortere disse dataene. Nå skal vi se på noe annet som heter filtrere. Det kan gjøre noe av det samme som sortering. Denne gangen så går jeg på filtrere. Jeg er altså fortsatt på menylinja data, og så velger jeg her filtrere. Og da vil jeg se at bak hver av disse på den øverste
raden så kommer det en liten sånn knapp som gjør at jeg kan gjøre noe valg på den. Og nå kan jeg da gå for eksempel på fornavn og si sorter fra A til Å. Og nå blir alle sortert, like sånn som det var første gangen, alfabetisk fra A til Å, uavhengig av hvilken klasse de i. Men jeg kan gjøre andre ting også. Jeg kan gå på den, og så kan jeg ta bort det merke alle, og så kan jeg si at jeg skal bare ha noen bestemte elever med i den filtreringen, trykker OK, og da blir alle de andre usynlige. De ikke slettet, og det kan jeg se for eksempel ved at jeg har rad 1, 2, 3, 4, og så hopper han over 5 og 6 før han kommer til 7. Så det betyr bare at 5 og 6 skjult, de der fortsatt, men de vises ikke. Hvis jeg ønsker å fjerne filtreringen, så kan jeg trykke på den knappen, og så tøm filter fra fornavn, da sletter han det filtret. Jeg kunne også ha trykt på den knappen på verktøylinja, som heter fjern filter, og da fjerner han alle filtrene. Jeg kan gjøre mer avanserte filtreringer. Jeg kan si at jeg skal ha alle som i A-klassen, og tar bort B- og C-klassen. Så trykker OK. Nå det alle i A-klassen. Men så vil jeg ha de som i mestringsgruppen for norsk, som heter papir. Da tar jeg bort saks og stein. Og så ser jeg at i A-klassen, så går disse tre elevene også i mestringsgruppen papir. Så her har jeg altså gjort først en filtrering på navn. Og her den da også alfabetisk rekkefølge. Så har jeg da klasse og filtrert på den. Og da ser jeg på den knappen at jeg har en trakt som indikerer at det et filter der. Og på mestringgruppen så ser jeg også at jeg har en trakt, så jeg kan se hvilken filtreringer som jeg har gjort. Nå tar jeg og fjerner alle filtrene ved å trykke på den. Og da ser jeg hele klasselisten igjen. Jeg kan også gjøre filtrering på tall. Og da går jeg for eksempel her som det står kilometer. Trykker på den. Og så kan jeg sortere etter tallfilter. Så kan jeg si alle som større enn. Da kan jeg si at alle som større enn 50. Så trykker jeg OK. Da får jeg alle de som har mer enn 50 kilometer. Hvis jeg ønsker å endre den, så går jeg bare på tallfilter, større enn. Og så kan jeg gjøre andre valg. Jeg kan si at det alle som mindre enn 50. Da får jeg en liste over alle de som mindre enn 50. Jeg kan også gjøre flere tallfiltreringer, som for eksempel større enn, mindre enn, mellom den høyeste, laveste, gjennomsnittet og så videre. Jeg kan også ta større enn, og så si at alle som større enn 50, og de som mindre enn 100. Da får altså alle de som mellom 50 og 100. Så trykker jeg OK. Da ser jeg at jeg får ikke de toppen og bunnen, blir ikke med i den liste her. Og da kan jeg bare fjerne filtrene. Så nå har vi også sett på sortering for å sortere data, og filter for å filtrere data. Det vil jeg at du etterpå nå lastet ned det regnearket her. Det ligger rett under videoen på MemX. Og så trener du på å filtrere og sortere data, slik at du kan dette til neste time.